Hvordan er det å være sammen med en kjendis? Jeg skal finne ut av hvordan det er å være dama til flere kjente norske menn. Og akkurat som dere så har jeg noen kriterier man må oppfylle for å være en god kjæreste. Er han for eksempel gentleman? Nå ble jeg liksom usikker på om jeg skulle liksom bare... Ja. Jeg er veldig spent på hva du velger, ja. For sånn. Ja, altså... Det er hyggelig at du kunne komme med det. Er han omsorgsfull? Klarer du å bære meg sånn? Hva? Nei, vent da! Ok, du klarer. Og eventuelt andre ting dere måtte lure på. Det pleier å være en sånn greie at en date med meg innebærer katastrofer. I dag er jeg dama til Christian Kjelling. Det er jo noen av de strenge kriteriene deres jeg kan krysse av med en gang. For eksempel kjekk, for det er jo Christian Kjelling. Sexy? Vet ikke. Det får vel være opp til hver enkelt, liksom. Neida, han er sexy. Sporty, det kan jeg også krysse av på, for han spiller jo tross alt håndball. Kjelling! Men for eksempel kjærlig, det aner vi ikke om Christian Kjelling er. Men det er jo bare en av veldig mange ting jeg kommer til å finne ut av. Ja? Er det sånn her du sitter sammen med kjæresten din i sofaen? Ja, hvordan hun sitter er jo litt opp til henne. Hvor sitter du sånn? Ja, har jeg gjerne beina på bordet, da. Eller ligger ned utover skia. Ok, så hvis vi ser på film nå, så er det sånn vi er, da? Nei, du må gjerne sitte hvordan du vil, men jeg vil gjerne liksom ligge litt ut, om du på en måte generes av. Men jeg vil gjerne ha en avslappet stilling, så peiler jeg meg inn på TV-en her, så... Ja. Så der kan jeg hygge meg med hvordan du sitter, det er jo opp til deg. Kan jeg ligge med bena opp i fanget ditt sånn? Ja, men nå er jeg liksom anspent. Sånn liker jeg ikke å sitte seg på den. Ok, men kan du kile meg under føttene, for eksempel? For det er det beste jeg vet. Men jeg kan kile under føttene? Ja. Synes det er godt? Jeg sa kjempedeilig. Det hender jo at med min egentlige kjæreste, at du ligger litt tettere. Ja. Så har vi litt sånn godt der, da, vet du. Litt skink og rødvin fra Spania, så kan vi ligge sånn og slappe av. Ser vi på TV der? Ja, men det er en kløft mellom oss. Det er en matkløft mellom oss. Nei, det er hygge mellom oss. Kalles det. Ja. Men jeg har ikke den her, da. Ok. Sånn, ja. Jeg har boldekinn. Jeg hviler meg på boldekinn, ja. Ja. Dette likte jeg. Dette likte du. Funker det for deg? Det funker for meg. Så nå kan vi trykke på play. Du trykker på play. Mm. Det er testosteron himmel. Det lukter... Det lukter kjempegodt. Jeg går inn. Typen min. Du er kjempeflink, Christian. Jeg mener det. Herregud. En annen ting, det er ikke noe... Lurt å få kjæresten sin til å le mens jeg løfter 110 kilo, for plutselig så kommer de farlig. Jeg mente ikke å få deg til å le. Lander de midt på Adamseple. Ja, men jeg mente å være hyggelig. Ok, inn, ned, ut, opp. Sånn, ja. Da har du fem sånne. To. Jeg klarer det! Det var bra. Ja. Her i sykerommet er vi liksom, skal man ha en sånn alvorlig holdning om å være litt sånn tøff. Se på han apekatten som henger. Det er lov med dyr her inne. Kom igjen, Christian! Kom igjen! Bra, Christian! Veldig bra, Christian. Veldig bra. Bra backa. Så må du ikke five her oppe. Det er sånn jentefar lenger ned måneden. Men jeg er jo jente. Her, sånn.
Og det gjør ikke dere sånn her i håndball? Men det damelandslaget. Ja. Så langt ut du klarer, da. Lenger, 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 lenger. Ja, bra. Tusen takk. Direktøren i klubben. Live. Oh, ja, direktøren. Gud, hei. Fulveste ryggen. Ja. Synes du Christian er god i handball? Nej, ikke når han sidder herude, så synes jeg, han er skide irriterende. Ja. Når han er derinde, synes jeg, det er okay. I Danmark hedder det et pylerøre. Pingerne. Pingerne, ja. Ja. Fordi han slår knæ lidt, han kan godt spille. Vi ses, skal vi? Jeg ringer dig bare et par. Eller i morgen. Jeg var litt uheldig i en Champions League-kamp i år. Krasja med en meget stor russer, så mitt indre leddbånd røk. Ja. Oi, da gråt du sikkert masse når det leddbåndet røk. Nei, det var faktisk ikke så veldig vondt. Men du gråt ikke? Nei, det gjorde jeg ikke. Men det ble vondt etter hvert, da. Det gjorde det. Når gråter du? For å si det sånn, det er større sjanse at jeg gråter med en trist film enn at jeg, når jeg slår meg på bombabannen. Ok, ja. Du høres som en... riktig balansert gråtemann. Du gråter når du slår meg, så slipper den suttringa, men kan godt felle noen tårer i en film. Ja. Ja. Bra spørsmål. Hvis man liksom skal være dama di, må man gi opp litt sitt eget liv da, mener du? Hvis du sier at jeg flytter med kjæresten min til Spania, han spiller håndball der, og du tenker sånn, nå har jeg gitt opp livet mitt, ja, da gir du opp, da står du stille. Ja. Men det er klart at det... Tar du en utdannelse for eksempel, eller jobber, eller gjør et eller annet ved siden av, ja. Så du får med deg et språk, du må heller prøve å vride den veien. Men jo, du går fra, hvis du har en jobb i Norge, så går du fra den jobben, og du flytter vekk fra familie og venner og alt mer og sånt. Så det er klart, det er en del av det med å henge med en partner i det yrket her. Det er det. Jeg er klar med påfyll til etter treninga. Men nå må du komme i gang, jenta mi. Vi er i gang med løper allerede. Så få dampen opp, heng deg på det bakerste ledd, du, tror jeg. Er du stolt av meg uansett? Nei, du må henge med. Ja. Hei. Kjøp, løp. Det er kort i spurten. Utrolig bra spurt, altså. Det er bra at livet ikke vet at det er en halvtime igjen med det der. Å ja, hun sparer seg faktisk på halvparten av... Og så henger hun seg med etterpå. Nå sniker hun seg inn der. Det er viktig med gode taktiske vurderinger underveis i håndball. Jeg ser hun er god. Hallo, inn i gruppa. Du er ikke ferdig. Nei, det er sånn to øvelse. Ja, det må du være med på. Og da blir du sikkert kjempesjalu, ikke sant? Hvis jeg er sammen med de andre sjekker. Nei, jeg er ikke det. Vi er lagkompiser, vi deler alt. Ja, så du er ikke sjalu? Nei. Så du må inn. Du har dårlig utskilling, altså. Men du må være med på det her. Sånn, jeg kan jo ikke trekke en vann fyr på 200 kilo. Jeg finner en liten fyr, da. Kan ikke jeg trekke han fysioterapeuten, da? Han er så liten og søtt. Søren. Å, nei. Du er så streng, kjæreste. Kom igjen, da. Ok, skal jeg bare løpe? Det var kjempedeilig! Gjør det bra, da. Viktig å ikke bli flau over kjæresten sin. Alltid være stolt, uansett hva hun foretar seg. Ja, ja. Det er godt. Det er godt å se om prøver. Å, det var jo litt så ferdig. Jeg orker ikke meg. Er du sliten? Ja. Sett deg her. Slapp av litt. Du vil ha en banan? Oh, ja, takk. Ja. Kjempegjørende. Altså, du kutta jo svingen. Så jeg med en gang. Du jukser jo. Men det er greit. Ja, alt for å vinne. Jukser jeg? Så tunga mi? Nei, det har jeg ikke merket til. Jeg kan ikke noe for det. Jeg tror kanskje jeg har Downs syndrom eller noe. Litt, i hvert fall. Men da går den ikke ut på siden.
Og det var ikke lov til å si Down-syndrom. Nå er du ferdig. Nei, fikk du den liksom. Oi. Ja. For mye sånn kosing på jobb, det ikke alltid så populært. Det ikke? Så selvfølgelig blir ikke jeg flau. Jeg liker det veldig godt. Ja. Veldig koselig. Men det har litt med at de andre gutta da kan... Få lyst til å ligge med meg? Ja, de kan det jo. Det kan godt være den. Det vil ikke jeg uttale meg om. Men det vi gjør nå, at vi bryter opp denne kosen. Så etterpå så er det da kroppsmassasje. Fysioterapeut Søren Dahlum stiller til rådighet. Kødder du? Ja. Kom igjen. Jeg prøvde å si til henne at hvis hun tør, så burde hun egentlig få kjenne på rumpa til Olof. Han veldig sterk, og hun veldig imponert over kroppene her. Nei, unnskyld. Jeg står og flørter med lagkameraten din. Prater du ikke treninga nå? Nei, jeg flørter med lagkameraten din. Ja, men det helt ok. Som jeg sier, vi deler. Vi deler alt. Ja. Det en flott lagkamerat jeg har. Det det. Det den flotteste rumpa på laget. Tusen takk. Nei, det var han. Ikke nei, sorry. Det faktisk helt sykt. Han var den sykeste rumpa i verden. Nei, kan jeg ta på den? Ja, den må du ta på. Unnskyld, nummer 18. Unnskyld. Kan jeg ta på? Kan jeg ta på rumpa der? Nei, du får deg nå. Jo, vær så snill. Herregud, strammer du eller hva? Strammer du? Jeg strammer ikke. Det strammer. Jeg strammer. Herregud, er det hardest jeg nå? Hun prøver å gjøre liksom meg sjalu eller flau eller sånt som ting. Var flott? Det var kjempehard. Ja. Det er kjempehard. Jep. Dette er garderoben. Ja. Vi har blant annet en singleklubbindeks. Det gjelder selvfølgelig ikke for meg, i og med at jeg er sammen med, sammen med deg. Men de tre singlespillerne vi har, de har en indeks her som det føres opp hver uke, hvor populære de er på singlemarkedet. Her har du null, ikke sant? Ja. Så er det minus og pluss, og hvis du gjør det godt da, hvis du mener på en måte at du er hot, ja. Så stiger du, ikke sant? Så får du prikk her, og så følger du indeksen. Men han er jo veldig selvkritisk da. Ja, jeg tror rett og slett han har fått kjæreste. Så da faller du på singleklubben. Har du vært med der? Nei, jeg har aldri vært der. Jeg har hatt kjæreste i mange og mange år. Og så har vi jo dusjen. Første til venstre, det for de som har vært seksuelt aktive i går kveld. Er det sånn? Men de dusjer der, ja. Det er knulledusjen ytterst, liksom? Hvis vi gjorde det i går kveld, så må jeg da dusje der. Ja. Sånn foregår det. Og så er riskulpet. Det er for restitusjon etter trening. Å, fy faen! Så vi skal bade her, da? Ja, du i hvert fall. Sett deg ned, strekk ut bare. Her må du få veldig liten penis. Bare sett deg halvt ned, sånn, så sitter du sånn. Sånn, ja. Kjempe! Du må bare prøve å puste rolig. Nå får jeg sånn håndballkramid, da. For det her det sitter sånn naken og opp i det der polske ekle på bølgen her. Siden du er heldig, så kan du få komme opp nå. Bra jobba. Det var bra. Du fikk følelsen av hvordan det er. Sånn. Dette er Christian sin krok. Eller jeg må nesten kalle det Christian sitt hjem, for han er jo veldig mye på trening. Og her er det altså så rotete. Herregud! Se her. Det er, sånn, er det landslagsdrakt, eller? Jeg trodde det var en regel om at man ikke skal kaste flagget på gulvet og sånn. Det har han ikke så mye respekt for. Landslagsdrakten, den må, på en måte, den må vi behandle ordentlig, synes jeg. Danske drakta, den har vi ikke noe respekt for. Dansk, vi slenger alt det danske der. Vet du hva? Jeg rydder opp litt her mens jeg først er det. Her ligger det liksom vrengte, æsj, de våpene. Æsj. Nei, det lukker ikke så vondt, faktisk. Oi. Nei, det lukter ganske godt. Jeg lager et litt sånn gjør sånn her. Sånn, så har jeg laget et sånn lite parfymeri. Dette er gøy. Han bruker størrelse. Nei, nå må jeg skjerpe meg. Han var ikke pent. Han bruker størrelse 48,5. Store føtter betyr jo at man er morsom eller noe. Ordner du saken min, kjære? Ja. Å nei, de skulle jo ikke komme nå. Og da så jeg på hvilken størrelse du brukte i sko. Nei. Ikke da, det betyr noe, altså. Nei, nei. Var det for små? Nei. Okay. Jeg har funnet ut
litt om Christian. Som for eksempel at han veldig omsorgsfull, for han ga meg bananer og vann. Christian har veldig god selvtillit. Altså når jeg løp rundt på banen og var 100% fniseguri og hadde tunga ute og klyp lagkameraten hans i rumpa og sånn, så sitter han bare og ser på med verdens bredeste skuldre og største selvtillit. Og det, ja, det flott. Det er ikke det at jeg skal lekre meg til så innmari heller, for jeg skal jo bare møte søsteren til Christian. Men det er jo noe med å liksom ta seg litt ut når man skal møte familien. Svigerfolka. Det er et annet press. Det som er liksom gøy med å møte familie er jo at man kan spørre mer sånn direkte om ting. Spørre mer sånn, ja, for eksempel om man er morsom, så lurer jeg veldig på om Christian er sånn som liksom tør å slå seg litt løs. For han er jo han er en veldig sånn seriøs type. Så det skal jeg spørre henne om. Hallo. Hei. Hei. Vilde, Live. Hei, Vilde. Hyggelig. Så koselig å møte søster. Storesøsteren din, altså. Ja. Svigerfamilien min, da. Ja. Sånn her gjør dere hele tiden, Jan. Vi, ja. Det er koselig å være en del av det, familiens kjenning, liksom. Ja, nå er du integrert. Hvordan er det å komme inn som ny dame i familien deres? Er du sånn åpen? Ja, det tror jeg. Jeg tror ikke det er det skummeleste jeg skal tenke på. Finner dere på mye sammen og sånn? Jeg er ikke så ofte hjemme da, men når vi er hjemme, da treffes vi jo hver gang. Ja. Hvordan er Christian sånn? Er han morsom å være sammen med? Er han det du vil kalle for skeier? Nei, hva er en liten skeier? Det er sånn noen spør om. Ja. Er det det? Ja, ja. Mutteren er opptatt av sånt. Ja. Og noen er skøyeraktig og sånn. Ja, men er han liksom, skjønner du hva jeg mener, er han sånn liksom full av rare påfunn og sånn? Har han satt en bøtte over en dør, og så er det noen som får den i hodet, og er han litt sånn ramt? Nei, ikke så veldig mye sånt, nei. Nei. Du finner ikke på så mye gøy? Nei. Eller? Nei. Jeg er veldig seriøs, altså. Grått og trist, det er liksom min linje, da. Det er den, ja, jeg holder. Ja. Er Christian, er han en familiekjær type? Ja, han er veldig familiekjær. Han er veldig god pappa, og vi har et veldig fint forhold. Men han er kanskje litt dårlig på type bursdager og sånne ting. Ikke helt best, så bra du har meg. Hvor mange ganger har han glemt bursdagen din da? Nei, min er faktisk den eneste han husker, tror jeg. Når er jeg bursdag? Men det er alltid sånn at jeg må ringe hver dag. En dag før mamma og pappa bursdag, tante og onkel og sånn. Altså, du hjelper han? Jeg hjelper han, og så kjøper jeg alle bursdaggaver og julegaver til alle. Det er jo sånn avbetalingsordning, da. Nei, da, det har vi ikke sett noe til. Som ikke har begynt ennå. Når er bursdag, da? Jo, jeg har sagt det til deg. Prøv å tenke nå. Det er desember. Ja. Den 15. desember. Nesten. 20. 30. var det. Pengemann, desember. 10. desember. Skal jeg si når du har bursdag? Ja. 6. september. Gratulerer med dagen, da, puss. God jul. Men som dama til Christian, hva er liksom de største fallgruvene? Burde jeg for eksempel være veldig god til å lage mat? Er han opptatt av det? For jeg trenger å vite det fra en kvinne som står han nær. Skjønner du? Det er sikkert viktigere at du er snill og morsom og sånne type ting. Og veldig sexfiksert. Ja. Ja, det er selvfølgelig det, er det viktigste. Det vet ikke jeg nå. Det er grunnlaget. Feil tema med søsteren. Ja. Unnskyld. Ja. Det var ikke meningen å skape en sånn klem til familien, altså. Ja, det går veldig greit. Så snill og morsom, ja. Hva er det jeg kommer til å irritere meg over først? Rot, kanskje? Rot, ja. Du roter så veldig i dag. Nei, jeg er litt sånn at jeg kan komme hjem og så bare ta med jakka og slenge den rett ned. Men det er blitt veldig mye bedre, ja. Det var. Jeg bodde alene i Spania første året, var ikke det så bra, men det har blitt bedre. Men jeg er litt rotete sånn. Du kaster toalettpapiret i toalettskål, altså? Nei, altså jeg tørker meg, og så legger jeg det på gulvet. Ja, riktig. Men det synes jeg er naturlig. Hva med den, jenta mi? Altså, kunne det vært noe for deg? Du er bare ironisk, jeg synes den var koselig. Skulle vi hatt den litt sånn høyt opp? Der? Festa der? Jeg synes den var litt koselig.
Han likte den ikke. Det sånn sofa... Sofa-hygge, den der. Jo, men jeg må for at du stygg på sofaen, eller? Aldri stygg i mine øyne, vet du. Ja. Nå skal jeg på romantisk middag med Christian. Men før det, så tenkte jeg å finne ut av et par ting. Ærlig, for eksempel. Er han ærlig nok til å si om det jeg har på meg er fint? For det er vi jenter veldig, veldig opptatt av. Og ikke minst, er han tolerant? Fordi hvis man har respekt for andres religioner, da er man vel tolerant. Hei. Hei. Skal vi gå? Nå skal vi gå. Jeg er muslim, men det er ikke noe problem. Det er ikke noe problem for meg. Jeg synes bra. Det er helt Hei. Herlig. Jeg har respekt for det, vet du. Det var veldig riktig svart, altså. Men jeg er ikke muslim, så jeg går og skifter det. Venter du litt til? Det gjør jeg, da. Nå har jeg fått meldingen, hvor det står kjapt deg for faen. Sitter bare her og ruger. Da begynner han til og med å bli irritert. Det føles som han snusket, liksom, å gå sånn her. Men jeg må jo teste han. Altså, ærlighet. Hvis han sier nå at jeg kan gå sånn her, da er det 100% stryk på ærlighet. Der, perfekt. Det er bra, jenta mi. Nydelig er du. Syns du? Kan jeg gå sånn? Flott. Sånn kan du gå. Nå er du klar til en fin middag? Ja. Jeg syns det er helt herlig. Syns du? Ja. Tirrer. Den hansken var bare litt for stor. Prøvde du å være hyggelig nå, eller var du uærlig? Hvis du selv hadde sagt at jeg går sånn, så hadde ikke jeg klaget på deg. Men da hadde jo folk trodd at du... Men ja, akkurat det du hadde tenkt å si der, ja. Det tror jeg kanskje stemmer. Ja, for det ser ut som du har betalt for meg. Jeg synes ikke Christian var helt ærlig nå. Altså, jeg ser ut som tidenes horemamma. Og det har han ingen kommentar på. Det eneste han har på hjertet, det er at handsken min er litt for stor. Det er jo livsfarlig. Jeg holder på å gå ut sånn her, fordi han sier det er greit. Jeg synes ikke det er ærlig nok. Jeg synes det er stryk på uærlig. Eller, altså, han er uærlig. Stryk på ærlig. Og dum til meg. Jeg er dum. Kan jeg få en klem nå? Han kan jeg få en ordentlig klem. Oh, så fin du er. Håper du var klar. Å, det blir hyggelig. Hvor skal vi spise? Skal vi spise på en restaurant som heter Fusion? Du har heller aldri vært der før. Hva da? Tror du jeg er ute og spiser med andre, eller hva? Nei, ikke sant? Det var litt bekymret for. Herregud, nei. Hei. Velkommen. Takk. Vær så god, kom inn. Tusen hjertelig. Skål, da. Skål. Velkommen til bord. I like måte. Nå snobber jeg meg til for deg, for egentlig så jeg driter i de. Jeg drikker sånn, jeg. Nei, nei, nei. Vær akkurat sånn som du vil. Det naturlige ja. Er det beste. Hva er det du skal ha, eller? Jeg tenkte først at jeg skulle ha kongekrabbe til forrett. Mm, det tenkte jeg også. Og så er det litt kjedelig. Har dere sushi også, har dere ikke det? Jeg er sushi, ja. Ja. Jeg er ikke så glad i nigiri, men jeg er veldig glad i sashimi og make. Kan jeg få liksom litt av begge deler? A little bit of both sashimi and maki. Ja. Går det bra? Ja. Bare si nei hvis det blir for vanskelig, så må du si nei. Den er kravstor. For jeg synes det er fint ja, at menn kan gå ut i skogen og hogge trær og lukte, sniffe sin egen svett, eller hva du må drive med. Du vil at menn skal være litt menn? Ja, det vil jeg. Da ligner vi nok litt på hverandre der, for jeg synes også det er ok når damer er damer. Ikke sant? Så kan jeg bake, og så kan du gjøre din mannegreie. Men jeg er ubrukelig der, da. Ja, hva er din mannegreie, egentlig? Er du handy? Okay. Jeg er ikke handy. Ja, nå skal jeg ta en handy-test. Kunne du ha sparklet et så dypt hull i en gipsvegg? Nei, aldri sparklet hele mitt liv. Nei. Nei, jeg var alltid sånn som jeg var liten og liksom, noen prøvde å lære meg sånn, så ville jeg ut og leke med ball. Så jeg liksom tilbrakt ekstremt mye av min barndom ute med ball. Ja. Mm. Er du trofast da? Jeg er veldig trofast. Hvis du leser Facebooken min, så har jeg flørta med en annen fyr på Facebook. For å ta et sånt moderne eksempel da. For det er det jo veldig mange som sliter med. Altså utro partnere på internett. Flørting er så mange. Det er ikke noe problem at du flørter i 5 minutter med en gutt.
på byen, for eksempel. Ja. Så at det er skrevet på en datamaskin, vil jeg jo ikke dø, men... Det er sant. Og jeg tolererer ikke utenskap. Det ikke noen definisjonsspørsmål for meg, da. Det ikke noe sånn, jeg var litt utro, for jeg var sinnssykt drita. Så det går jo ikke. Det blir jo ikke der. Hvis jeg hadde klina med Jesper, servitøren, da er det kroken på døra. Da er det kroken. For det meg. Ikke det at jeg synes Jesper fin, altså. Fyller og stryker på enkelte kriterier, så nå kan jeg faktisk si hvordan det å være dama til Christian Kjelling. Christian, han veldig kjærlig. Han kaller meg for jenta si. Si det, jenta mi. Jenta mi. Han maskulin. Men han ikke handy. Han vet for eksempel ikke forskjellen på fuge og sparkle. Og du kan det strengt at ingen av delene heller. Nei. Men han uærlig. Som for eksempel når jeg kommer ned i tidenes mest horete antrekk. Og han sier at ja, sånn kan du bare gå. Det er stryk på ærlighet, rett og slett. Nei. Du kan ikke la meg gå ut som en vulgær. Hvis du frekk og flott er det. Ok da. Ja. Han er ikke uærlig, han subtil. Men kjærester kan vi jo ikke bli. Kristian. Hei. Fordi neste uke, ja, så skal jo jeg være dama til denne mannen. Ikke le av meg, nei, så dreper jeg dere. Neida. Vi frykter at du skal drepe oss. Vi vil ha Men nå kan du få lov til å si noe om meg, hvis du vil. Du snuser. Stryk. Ja, jeg snuser veldig mye. Det er helt riktig. Stryk. Ikke ja. Prøve å bortforklare. Du snuser mye. Du veldig blid og glad. Veldig tøff i å ta utfordringen. Du gjør alt. Så du jo en humørspreder, da. Du jo glad og smiler mye og sånne ting. Men kanskje ikke helt min type. Shit, jeg synes det virker som du var keen. Er du keen eller hva? Nei, da.